Jeg har akkurat vært på frokosttur I det våte været oppe I dalen her. Karantene fra gærne folk og 5G-nett og New World Order agenda. Hei, jeg ses da. Holder du deg litt varm eller har du vært på tur? God dag. God dag. Så her vi har sikret dagens frokost på tur med siesta. Det blir purreløksuppe. Så jeg tenkte at Sander skulle ha den store æren av å vaske det. Ja. To sek. Her har vi fått inn gjøtelommen. Jeg varmer opp vann til oppvasken. CaveMaid History fortsetter oppe I fjellene. Så her etter mye om og med, jeg vet ikke hvor mange timer det har gått, etter siden vi har plukket purre, så suppa klar, altså. Purreløksuppe fra Fjellheimen. Og vi har kokte egg, og Sandra I gang med å spise. Og jeg måtte bare løpe og hente kamera først, så jeg får dokumentert dette her. Nå det litt solgløtt, jeg må bare filme det også, mellom regnværet. Har vi litt solgløtt her? Og så har vi den æren av å nyte ekk. Det bobleskyer, de så vakre. De så vakre. Og så noen av skyene driver fort, fort av gårde. Se her da. Bare fjom, fyker dem av gårde, så kommer sola. Nå kommer sola til oss. Yeah. Nå skal vi gå og spise, nyte purreløksuppe. Som vi har fanget selv. Nå triter vi den. Bra. Vi rampa her og råd. Eller vi vinter. Nei. Der var Javier har fått en rød fugl. Åh, jeg varmer meg på egget mitt, ja. Jeg så håndvarmer innmari bra. Skikkelig bra. Så CaveMaid style. Så det solgløtt, det solgløtt, det solgløtt. Det ser vi. Digg, ass. Vi har hatt så mye regn de siste dagene, så jeg har nesten regnet bort. Vi må bare regne med litt regn her oppe. Nå sitter vi ved finkaen. Skal vi plante her? Hva du gjør på? Ja. Ja, det sånn utenlandsk. Alt det der. Nå skal vi plante. Og Sander og jeg plantet 3 millioner mais I går. Ja. Nesten da. Mange, ass. Ja, ikke 3 millioner da. Det nå løy jeg, ass. Det gjorde jeg. Ja, men det var ganske mange, jeg løy. Men vi plantet mais fra en maiskolbe. Kan telle hvor mange som på en maiskolbe. Ja, du kan gjøre det. Så har vi sembramos cilantro. Og drang. Der har vi cilantro. Det sånn... Pepino. Pepinos. Er det... Agurk? El labio, el celerín. Pero puso un esturgio. Ya, pero es grande esa. Es raro que esa pequeña semilla crezca tanto. ¿Y la siguiente? No puedo verla. Nå har vi plantet alt dette her, og vi har plantet jordbær også. Over hele her, når det fullt av frø, så når det begynner å spire opp, så må vi plante dem. Ahora se coge.
Yo necesito moverme. Entrar en la fiesta. Sånn ser det ut her da, sofaen som har vært gjennom natt, vinden har bare hamret og banket på teltet. Og bare ute så det så mye vann at det bare, for faen ass. Og så skal det være hele uka. Ute på gatter i karantene-tida. Ja, det fine da. Bare flytte dere fra fjellet, vet du, for nå kommer jegere her oppe. Kommer så mye regn. Prøver vi ikke være våt I felsen, så må det være nede I sør. Da vi snart nede. Der og rundt svingen og bort, så vi ut på veien, hvertfall. Snart kusekatter. Arguineguin. Det var første gang siden karantenen satt igjen. Så jeg har fått to smittestillinger. Det jeg veldig glad for. Så nå skal jeg gå og poste dem. Det litt grann en bevegelse I gaten her, men det ikke mye. Ganske stille da. Liksom følelsen at man nesten verden for seg selv når man går ut nå. I forhold til hvordan det vanligvis Arguineguin. I dag skal du strenge litt grann da. Skal jo bli liksom enda færre som får lov til å dra og jobbe. Og du skulle sette en konstruksjonsarbeid her I dag. Ikke? Og elektriker og sånt. De ikke gode, vet du. Jeg tror det live gull. Den 201 som bare satt I livet og skrev skjøring av plassene. Det er veldig å se rundkjøringen fri igjen. De har så mye kontroller her nå. Her på leden så sto de liksom alle retninger I rundkjøringen her. Og når det ikke mange som ute og kjører, så blir man jo selvfølgelig stoppet når man kommer og kjører med. Så jeg husket at jeg skulle ha med meg kriterier fra det siste som å vise dem, og så skulle jeg kjøre forbi. Det ikke lett. Så nå har jeg gitt igjen. Så er stille. Da har jeg akkurat vært på posten, og der fikk jeg høre at jeg får ikke sende ting til Norge, for det går ikke fly. Så da har jeg et lite problem. Jeg skal ordne opp I det, men da får jeg jo ikke sendt pakken I dag, som jeg tenkte. Og det litt kjipere. Jeg skal sende melding til kundene I hvert fall. Og så må jeg bare tenke litt og se. Vi har ikke noe fly som går med en pakkepost I Norge lenger fra Gran Canaria. Det it's over and out for nå. Da vet jeg ikke. Jeg skal gi beskjed. Alt skal ordne seg hvertfall, på en eller annen måte. Det må vi bare få til. Det 31. mars, tror jeg. Og det klokka 9 på morgenen. Det nesten helt tømt på veiene. Skal ta med motoren opp på fjellet igjen. Skal vi bli der noen dager. Det strammes mer inn hele tiden. Det kommer mer militær innover på øya. Det ikke noe kult hvordan de legger det opp til. Nå har kanarierne akkurat, eller Spania, og kanarierne fått vite at det blir I hvert fall 30 dager til og utover mot sommeren. Så jeg tror de kommer til å kjøre dette skolespillet sitt hardt og lenge. Så vi ser hva folk finner seg etter hvert.